Ja, fylkesordfører, når jeg tegna min her saken, så var det vel delvis i hvert fall fordi at jeg hadde en liten mistanke om hva Torstein Larsen kom til å si. Men i stedet for å ta det på en replikk, så tenkte jeg det var ryddigere å ta det som et innlegg, i og med at jeg òg hadde tenkt å prøve å ta noen litt bredere perspektiv, da. Jeg vil kommentere i hvert fall to ting. Altså, én ting er at de fleste strategiene vi har i denne planen, det baserer seg på økonomi og næringsområdet. Og det er stort sett enten med vestlige land eller med sånn up and coming stormakter som f.eks. Kina. Og nå har vi altså da en liten aktivitet her i forhold til et land som ikke er noen av delene. Et dramasamarbeid da mellom Ringve videregående og et teater på Ramallah. Og da mener altså Frp at da er det nødvendig med en tilsvarende kontakt med Israel. Og da spør jeg hvorfor det? For det er ikke to verdige parter i denne konflikten. Og da er det heller ikke noe logikk, noe nødvendig logikk i at man skal behandle partene likt. Og så er det jo rett òg, som det har vært sagt før, at representanten Larsen, det er en viss sjølmotsigelse i det han sier når han først driver og prater lenge og vel om viktigheten av spissing, og så driver og foreslår tillegg i planen. I motsetning til representanten Larsen så tyder jeg at Israel sine perspektiver kommer godt til orde i den norske offentlige debatten. Men det jeg ser, er at de får stadig mindre gjenklang i den norske befolkninga. Og det handler jo om at kunnskapen om konflikten tror jeg har økt. Og så må jeg nesten spørre representanten i forlengelse av denne skjevheten som vi har i denne konflikten. Hvis det nå f.eks. på 70-80-tallet hadde vært en kontakt mellom Sør-Trøndelag og representanter fra den undertrykte flertallsbefolkninga i Sør-Afrika, ville representanten fra Frp da ha insistert på at vi hadde tilsvarende kontakt med apartheidregimet i Sør-Afrika, for balansen sin del? Med tanke på Frp sin historie da, i forhold til apartheid Sør-Afrika, så ville vel kanskje svaret ha vært ja på den tida. Men jeg vil kanskje avslutte med å si at det er ingen grunn til å gjøre den samme tabben på nytt i denne konflikten. Takk.